Romania Hjelpen ved Per Henriksen, Pastor Luka, Josef og Vassili Ferrarum. Vi har nå en innsamlingsaksjon på gang for å hjelpe de her sigøynene som ble hjemløse etter at 35 hus ble brent ned. Det var lørdag 8. januar nå i 2021. Da skjedde det en tragisk brann i Harthita i Romania. Brannen startet først i et ovnsrør som gikk opp mot taket, så tok det fyr i det huset der. Og det overtente flere andre hus, og det var 35 hus på området som ble brent opp, eller skur som ble brent opp, og de var plassert på ca. ett måls område. Og 27 hus ble totalt skadet, og flere mistet alt de eide i denne tragiske brannen. Det var 200 voksne og 170 barn, de ble hjemløse i denne kommunen i Harthita i Romania. Pastor Luka, som var i Norge på den tida her, han måtte i hu og hast reise etter dagen etterpå, ja, så lørdag 9. i 1.2021, så reiste han direkte til Harthita i Romania for å være med i det her nødhjelpsarbeidet. Pastor Luka, han har sendt oss bilder, videoer, og har dokumentert den tragiske situasjonen for oss. Og han fikk med seg ca. 10 000 kroner fra hans familie, fra venner og bekjente, for å få en start hjelp i denne nødsituasjonen. Og han fikk da kjøpt inn noe mat, medisiner, og begynte å hjelpe de her nødlidende. Det var 370 mennesker som mistet hjemmene sine, og de mistet mesteparten av alt de eide. Og nå har de blitt plassert i en stor sportshall i denne kommunen. Og presidenten i Romania, han vurderer å skaffe sånne huskonteinere til dem etter hvert. Men nå i denne krisefasen som de befinner seg i, så mangler de mat, de mangler drikke, medisiner, klær, bleier til barn og diverse forskjellige utstyr. Og myndighetene har vært lite behjelpelig med å hjelpe dem med mat og det som trengs der. Og rådmann i kommunen, han sa, dere får da spise de dyrene som er igjen etter brannen. Og pastorer i de forskjellige menigheter, de har gått sammen om å kunne hjelpe de her, ja, tragiske personene som har fått hjemmene sine ødelagt og mistet alt det de eide. Disse pastorene har nå forsøkt å samle inn penger i sine menigheter for å være med og hjelpe folk med mat, medisiner, klær, utstyr som de trenger. Og i en menighet fikk de inn 400 kroner etter at alle hadde gitt det de kunne. De ga det lille de kunne. Pastor Luka, som vi er med om å hjelpe i det her styret Romania-hjelpen, han er ansvarlig for 30 sigøyner, menigheter i det her området. Og han jobber også ut fra å hjelpe dem med hele sitt hjerte. Han sier, jeg står ansvarlig innenfor Gud, ja, innenfor myndigheter, innenfor mennesker som gir oss penger til dette nødhjelpet, og jeg vil sørge for at alle de midler som kommer inn går kun til hjelpearbeidet for de her nødlidende. Så styret i Romania-hjelpen her i Norge, vi får også bilder og video i ettertid som viser dokumentasjon på hva pengene har gått til og hvilket arbeid som vi har klart å få utført med de pengene vi har fått samlet inn. Og dersom du ønsker nå å være en barmhjertig samaritan i dette tilfellet, og hjelpe de her 370 mennesker som har behov for mat,
medisin, ja, og forskjellige hjelp. Så vær med og gi en gave til denne Romania-hjelpen. Denne gaven vil gå direkte uavkortet til de hjemløse familiene nå. Og pengene skal kun gå til innkjøp av medisiner, til mat, til drikke. Noen trenger madrasser, noen trenger teppe, barna trenger bleier, og de har forskjellige nødvendige utstyr som de trenger i akkurat denne akuttfasen. Så du som ønsker å være med og hjelpe dem som har det tøft og vanskelig i denne nødsituasjonen, du kan gi din gave til Misjon Romania på VIPS nummer 9986-0004. Eller så kan man også sette inn penger på Romania-konto nummer 1-2-2-4-3-2-6-0-3-2-7. Da vil styret i Romania-hjelpen bare takke for din gave, og Gud velsigne deg og ha barmhjertighet med de her nødlidende. Og du skal vel si at Gud kommer også til å ha barmhjertighet med deg i den situasjonen du står i. Så Gud velsigne deg til å være med og gi av ditt hjerte, gi av din barmhjertighet, og hjelp de her nødstilte personene som har mistet alt de eide i den tragiske brann som skjedde. Gud velsigne deg rikelig videre.